Da jeg skrev den første Harry Hole-romanen, Flaggmusmannen, så hadde jeg en nokså vag idé om hvem Harry Hole var. Han var en slags blanding av karakterer som jeg kjente I det virkelige liv, og av karakterer fra fiksjonen. Fordi jeg hadde bestemt meg for at jeg skulle skrive en fortelling som var plassert trygt innenfor krimsjangeren. Og det betydde at jeg måtte ta noen av de klisjene, eller ønsket å ta noen av de klisjene som tilhører kriminalheltsjangeren, og bruke I Harry, og kanskje til og med overdrive disse klisjene, kan man si, om den drikkfeldige, kvinneelskende, autoritetshatende, intelligente detektiven med en magefølelse for når noe var galt. Samtidig så hadde jeg lyst til å lage en karakter som jeg trodde på selv. Så jeg gjør vel det de fleste forfattere gjør, at når du skaper en hovedkarakter, så får vedkommende låne noen av dine egne karaktertrekk. Og slik at du føler deg på hjemmebane helt fra første stunden når du skriver om den karakteren. Jeg hadde ikke noen kart over akkurat hvem Harry var, så der går jeg også litt sånn på magefølelse. Og det noe merkelig som skjer når du skriver en karakter. Det gjelder ikke bare Harry, men alle karakterene. Og det at du kan planlegge dem så mye du vil, men det først når de begynner å snakke, når de begynner å gå og snakke og handle, at du egentlig blir kjent med din egen karakter. Og det har også gjort at jeg, når jeg skriver synopsis nå, at jeg putter alltid inn biter av dialog. For det gjør meg kjent med karakteren min. Og med Harry så det da en karakter som blitt til over serien, og som har utviklet seg, og som har utviklet seg gjennom det han går gjennom, og de erfaringer han høster gjennom serien. Men sikkert også med meg selv, at jeg blir eldre. Altså, jeg jo blitt 20 år eldre I løpet av den serien her. Sånn. Så det skjer ting med meg også, som nok reflekteres i Harry Hole. Samtidig så Flaggmusmannen kanskje den eneste boka som jeg gått tilbake og lest en gang til. Og jeg ser jo da, for meg selv I hvert fall, I overraskende stor grad, så var Harry som idé og som karakter formet allerede fra kapittel 1 I Flaggmusmannen.